Og vi tenker at vi skal ha en liten giveaway på full access Minecraft-brukere. Hallo, hallo, folkens, og hjertelig velkommen til en helt ny og splitter ny video her på Nydelig sin kanal, faktisk. Og som dere sikkert vet, så er jeg ikke nydelig, men jeg er faktisk Rokeide. Jeg er en av eierne på ProWaltz, sammen med Solungo. Og vi tenker at vi skal ha en liten giveaway på full access Minecraft-brukere. Vi deler faktisk ut 3 stykker til 3 heldige vinnere. Så det vil si at du kan vinne en bruker, og du kan både skifte navn, passord og skin på. Ok. Vinneren vil bli annonsert på min kanal, altså kanal Rokeide, når jeg når 1900 abonnenter. Dere må abonnere på Rokeide for å delta, og linken kan dere finne i beskrivelsen. Dere må også like min nyeste video, som vil poppe opp på skjermen akkurat nå. Og så må dere skrive hashtag ProAlts i kommentarfeltet til Rokeide sin nyeste video. For å kjøpe et produkt, så må du velge hvilket produkt du vil ha, og så kan du deretter velge antall av produktet du ønsker. Informasjon om brukeren vil bli sendt til mail som du betalte med, og det vil ta maks 5 minutter før du får informasjonen om brukeren. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Jeg håper flest mulig tar seg tid og sjekker ut nettsiden og min kanal Rokeide. Og så snakkes vi vel på min kanal, for jeg håper. Ha det bra. Listen, I said I was born.